Hallo alle sammen. Nå jeg I Afrika, nærmere bestemt I Sierra Leone, der jeg aldri har vært før, og det helt utrolig varmt. Sola steker ned på panna mi, og jeg svetter masse. Men jeg spent likevel, og jeg glad for at jeg skal nå til en landsby som heter Karene. Og I den landsbyen så bor det noen som dere har møtt, men som jeg aldri har hilst på. Hun heter Nana, og fire år gammel, og bor der sammen med mora si og faren sin og en søster. Og jeg skal møte henne, og etter å ha møtt hun og alle dem som bor med I landsbyen, så skal jeg hjem til Norge og lage musikk sammen med han fine fyren her som heter Åsmund, og kjempeflink til å spille piano. Åh, vi har det ikke med I dag. Nei. I dag skal vi bare oppleve ting, sammen med Nana og gjengen. Mm. Så nå skal vi gå inn til landsbyen. Vi skal egentlig kjøre, men vi later som vi går. Vi går jo. Bare hold kameraet. Nei, nå har han avslørt bilen allerede. Hei, Nana, Nana, en jente på fire med hjerte av gull. Nana, Nana, hun venn med en løve, det ikke tull. Altså, bak kamera her nå, bak kamera så masse mennesker, masse barn. Hallo. Det veldig, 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 veldig annerledes. Veldig, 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 veldig annerledes enn I Norge. Det må jeg si. Det så varmt, og husene ser veldig annerledes ut. Hei. Hallo. Hei. Det Nana? Are you Nana? My name, Klaus. Klaus, ja. Osman. Osman. Suri Kamara. Suri Kamara? Yeah. Mara to Kamara. Okay. Mabinti Kamara. Mabinti Kamara? Nana Kamara. Nana Kamara. Yeah. Hello. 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 Hallo, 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 So, could I sit them together with you? Okay. Is that okay? Yeah. Det ganske mye mindre enn det vi vant til. De har masse klær, men de har ikke noe plass å ha klærne sine. Pappaen sier at det det der de bor, alle fire. De har en seng, og der sønn Nana og søstre, og pappaen og mammaen I samme senga. Det ganske annerledes enn I Norge. Nå vil jo mange av dere ungene I Norge også krype opp I senga til mamma og pappa, men dere har en egen seng. Så her søver de sammen I familien hele tiden. Litt spesielt. Kom og se her. Dere har lagt merke til at ungene lager seg leker og ting av bare det de har rundt seg. Sånn som høydehopp av, jeg tror det bambus, tror jeg. Lager det selv. Genialt med bladeren som blir sånn høydegreie. Og nå driver jentene og lager seg en liten variant av. Nå skal det hoppes her. Here comes Nana! Så enkelt kunne være så artig. Jeg klarte å hoppe over, så dere der! Jeg klarte kanskje ikke førsten I veldig tøy, men den her, som toåringene og treåringene greier, den greier jeg også. Og jeg 50 år.
Altså, dere så jo at Nana og familien ikke bor på så veldig god plass. Så nå har de bygd seg. Altså, faren har vært med å bygge et nytt bad. Som jeg tenkte jeg skulle kikke meg på. For det ganske annerledes enn badene vi har hjemme. Ja, altså... dere ser, murvegger. Veldig grove murvegger. Og så toalettet. Ikke her. Eller hele rommet er toalett. Fordi hvis du ser ned her, så er det rett og slett... hull i gulvet. Det ser ut for meg som et tissehull og et bæsjehull. Jeg vet ikke, jeg har aldri vært på et sånt do før. Men tenk hvor godt det er for dem å ha et sånt do når de ikke har hatt et ordentlig do i det hele tatt før, da. Skal vi inn i skogen? Jeg har aldri vært her før, jeg. En ganske rar gjeng kom marsjerende oppover stien mot en fot. Ballbane. Altså, nå går den Åsmund her veldig skuffa her, fordi at ungene har tatt oss med til fotballbanen. Det er en ganske stor, åpen, fin plass, men... Og vi gikk jo kjempelangt gjennom den krattskogen her. Ja, men de har jo ikke noe ball. Fordi at hjem, vet dere, har du mange fotballer? Hvis du spiller fotball... Du har det, ja. Du har i hvert fall, kanskje, du har i hvert fall én. Kanskje to eller tre. Her har alle ungene til sammen ingen fotball. Så hva gjør vi da? Vi later med en ball da. Ja, du kunne ha jo data sånn. Du tar tunnel. Hallo, du tar ikke tunnel gjennom. Du tar ikke tunnel gjennom her. Nei, seriøst. Jeg stod sånn også, men. En til! Nei. Jeg bruker tennisball, du skjønte jo ikke jeg. One, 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 one.